Hei, og velkommen tilbake til Kortek. Dagens produkt er funnet i Teknikkmagasin-katalogen, nemlig Jabra Elite 65T. Jabra Elite 65T er noen 100% trådløse ørepropper som lover superior sound. La oss se om det er sant, og hva annet vi finner i denne boksen. Disse øreproppene her får du for 1790 kroner hos Teknikkmagasinet. Og først ut av boksen, her har vi øreproppene, og hvis vi fjerner den, så får vi også ladecasen. Og så får vi en liten boks som inneholder manual og warranty-greier. Og så ladekabel og noen forskjellige størrelser på øretuppene. La oss ta en nærmere titt på selve øreproppene. Rett ut av boksen kommer de med medium tupper, og jeg har sett det på små, siden det er det som vanligvis passer for meg. For du som ikke er kjent med ørepropper, så er det som oftest to forskjellige typer. Det er Apple sin type, som er laget i hardplass, og er one size fits all, og bare ligger i øregangen. Det kan føre til en god del lekkasje, og at den slipper inn en god del lyd. Dette designet her er for at du skal finne din størrelse som passer best for deg, og da, det vil si at du får helt isolering, og de lekker ikke noe særlig. Hvis vi først tar en titt på den høyre øreproppen, så har den en knapp her. Den kan du klikke for å pause musikken din, dobbeltklikke for å få på sånn at lyden utenfor kommer inn ved hjelp av sine fire mikrofoner. Det er to mikrofoner i hver ørepropp. Du kan også holde den inn for å få opp Google Assistant, eller holde den inn enda lenger for å skru den av og på. På den venstre øreproppen så får vi to knapper. Du kan klikke venstre og høyre, det er volum opp og ned. Ellers kan du holde inn hver og en av dem for å bytte sang frem og tilbake. For å lade disse øreproppene så har vi denne ladecasen som vi enkelt kan åpne. Og så er det bare å putte i øreproppene i casen. Slik, og så er det bare å lukke igjen, og så får vi et lys her på hvor mye batteri som er igjen i selve casen. Det er tre forskjellige lys, grønn, gul og rød. I charging casen så får du ca. 15 timer ekstra spilletid, og på hver og en av øreproppene så har du 5 timer. Og selvfølgelig, når casen går tom for batteri, så er det enkelt å lade den opp med en micro-USB-kabel. Og disse øreproppene, som sagt, har disse fire mikrofonene. De funker også veldig fint for å snakke i mobil og gir en veldig god lydkvalitet. Altså, de funker perfekt for businessfolk. Denne vingen her har en annen funksjon enn å bare holde mikrofonene. Den hjelper veldig når du skal skru dem inn i øret. Den skal peke ned når du setter den inn i øret. Og så skal du bare skru den så at den peker rett frem, så sitter den bondfast. Når du skrur dem inn, blir det helt tett, og så som jeg viste i Skullcandy Venue-videoen, er at disse passive lydkanselleringen funket vel så bra som den aktive lydkanselleringen til Skullcandy-headsetet. Og når det kommer til lyden, så er den veldig, veldig bra. Det kommer med en app som du kan justere lydprofilen hvis du ikke liker den rett ut av boksen. Jeg har justert den litt og funnet den profilen jeg liker best. Og med den lydprofilen så får du ekstremt god bass foran alle detaljene i lyden, og de kan gå fortsatt veldig høyt uten å bli distorted. Og som dere kanskje så, så klikket jeg to ganger på øreproppen, og det gjør som at alt lyden på utsiden kommer inn og blir tatt opp via de fire mikrofonene. Denne funksjonen er nesten nødvendig når de isolerer så bra, og hvis du har lyst på litt social awareness. En ting er at de isolerer lyden fra utsiden veldig bra, men en annen ting er at de ikke lekker. Og det gjør ikke disse i det hele tatt, og det er veldig fint så at du ikke plager andre med musikken din. La oss oppsummere Jabra Elite 65T. Først det positive. Masse positivt å si om de her. Jeg elsker lyden, liker at de isolerer så mye lyd, god batteritid, kult med disse mikrofonene som gir deg veldig god snakkekvalitet, og at lyden kan komme inn. En annen kul ting med disse her er at de er vannresistent og støvresistent, som gjør at du kan bruke dem i regn og under trening. Jeg elsker også at disse her ikke lekker i det hele tatt, så at du ikke plager noen andre i denne verden. La oss ta det negative. Det er en negativ ting med disse her, og det er at vanligvis har alle ørepropper en sånn grill som gjør at ting og rusk ikke kan komme inn og tette selve høyttalerelementet. Men denne grillen på disse her ligger helt nedi i stedet for helt ytterst på tuppen.
Og det gjør som at de kan være ganske enkle å tette igjen, sånn at det ikke kommer noe lyd ut. Så da er det veldig viktig å holde ørene sine rene. Og skulle du være så uheldig å tette dem, så må du være veldig forsiktig med å pirke ut den ørevoksen, eller hva det nå er, fordi da kan det være veldig lett å stikke hull på selve høyttalerelementet. Alt i alt et nesten perfekt par med 100% trådløse ørepropper, som jeg har kommet fram til i 9 av 10. Det var alt vi hadde her for dag på kortet. Vi ses neste uke, så skal vi garantere et nytt YouTube-produkt. Ikke glem å sjekke, kommenter, like og subscribe. Det blir bra. Ses!